5 dager igjen til klassløpet på Bjerke, og vi har tatt turen til Øystein Tjomsland og stallen i Kristiansand, og synes du ser nervøs ut? Nei, det er ikke så mye nerve her, så vi prøver å forberede oss så godt vi kan og frem mot de løpene, så ja, så vi gjør mye av det samme som vi pleier. 15 hester kvalifisert, all time high? Ja, det er nok det på sånne enda, ja. Og hvis du skal gå igjennom kvalifiseringsvinnerne dine, hvem imponerte deg mest? Ja, jeg synes mange av de var veldig gode. Det var det jo, men det er klart, Nordsjorden var jo selvfølgelig veldig vass, og Kristlodin Brennebleta, men de var gode, mange av de, altså Brennebærne, altså det var mange av de som var gode. Så nå de siste dagene før finalene, hvordan legger dere opp de dagene? Nei, det er litt individuelt, det er jo på de forskjellige, men noen store endringer gjør vi ikke i forhold til sånn som vi pleier å gjøre, men litt blir det på noen av det, og det er litt sånn erfaringer kommer inn hva som hver enkelt trenger, og ja, så prøver vi å optimalisere for hver. Utviklingen på kaldblods unghestene har jo vært enorm de siste årene, og hva ser du som den største forskjellen nå for ja, bare 5-10 år siden? Nei, det er jo fart og teknikk, det er jo mye bedre, så de har jo voldsom høy fart, og det er jo selvfølgelig springer de fort opp på distansene, det er ikke sikkert kapasiteten på det er litt så mye høyere, men så lenge teknikken og speeden er der, så går det jo fort i løpene, da. Men sånn, når du får inn en åring på høsten, kort, altså, hva er gangen i livet til den hesten fra den kommer her på september, oktober eller hva det er på høsten til den debuterer som treåring? Nei, det blir jo mye, vi begynner jo å trene med en gang i samme gruppa, så vi begynner å få pulstrening og sånn, og så blir det vanlig temming og innføring. Få tempe de godt og sånn, og så begynner vi å jogge litt og sette de på vognen etter en måned og halvannen, men når de kommer så går de rett i samme opptrening, så vi får begynne å trene dem, men så blir det normal 5 dagers treningsuge etter det. Men hva med arbeidskjøring, tungkjøring, jogging, intervaller, hva er det? Ja, vi veksler litt på å kjøre jogg på flatt og jogge og skritt i bakke og sånn, det tradisjonell gammeldags arbeidskjøring, det bruker vi ikke lenger. Så det du sluttet med på unghestene? Ja, det bruker vi ikke lenger på unghestene, og det er mer sånn en tilvenning som vi har gjort, altså det er jo ikke noe fasit på dette, altså, men vi bruker det ikke her. Men så med skadeproblematikken da, når de er så gode og så tekniske og det går så fort og det, altså hvordan opplever du det? Nei, det er jo utfordringer å holde helsa på det, og der kommer jo mye erfaring og sånn inn, og ikke minst at vi har treningsforhold og sånn, og bygd treningsbane selv, som gjør at vi kan trene ganske optimalt, uansett vær og vind, vi har jo samme grupp med tag på og sånn, så unngå å trene på de dagene som skaderisikoen er stor hvis du kjører det, for eksempel hvis det er snø og klabbe før og sånn, da har jo vi andre muligheter til å holde det i gang. Hvor viktig er den sandgropa blitt? Nei, det er jo blitt ganske viktig for oss da, og så er det jo ikke noe fasit på det heller, at vi glemte å ha det, det er jo de siste årene vi har hatt den, og vi hadde jo ikke den i Tekno-Olympia og sånn, og vi vant trippel i derby i Sverige, så det er jo hvordan du tilrettelegger ut fra de forholdene du har. Altså det er ingen, altså det er mange veier til Rom som det er så fint heter. Ja, mange veier til Rom, det er det. Men sånn, når dere er så vanvittig dominerende som dere har vært i år, hvordan skal oss vanlige dødelige amatører motivere oss til å ta opp kampen? Det er jo først og fremst å
Andersen i alle fall mener at du må jo ha litt lære kunnskap da, for å vite hva som skal til for å få utviklet disse individene og sånn, og der ligger jo, der er det jo mulighet for alle til å tilnærme seg og lære seg den kunnskapen da. Men sånn, alle går jo med en sånn forestilling om at Øystein Kjomsland har fått inn 40-åringer om høsten, og så kommer tid til start på våren, men hvordan, så, hvor mange faller ifra underveis, hvor mange klarer å ikke presse? Det er vel heller sånn at vi de siste årene har hatt sånn 10-12 stykker, og stort sett alle har vunnet løp i første året, så det er ikke noe veldig stort frafall, og så kan jo selvfølgelig ikke alle bli gode, men de utviklingskurven er jo litt ulike, ja. Så det har jo med det systemet vi har bygd opp at vi kan trene ganske individuelt hele tiden. Ja, fordi at nå kjenner du hestetypene, og når du da ser en type, så er du så strukturert at du har bøker og du har historikk på den type hest, så du vet hva du skal gjøre for å få ut potensialet i den. Ja, vi ser jo hvor potensialet i det, og så er det jo erfarenheten av hestekunnskapen, og du kan ikke legge til å si det for bare tekniske hjelpemidler, så og det er som jeg sier, at det frafallet hos oss er vel minimalt. Noen av de store begynner jo gjerne med både 60-80 hester, og kanskje 2-3 av de blir veldig gode, så det er jo ikke det som imponerer hans i mitt hode, det er jo mer bredden å få fram det som jeg synes vi har klart bra de siste årene. Men hvor mye tjener du, hvis man kan kalle det, på konkurrentene dine, på at du vet litt om hva du vil ha, altså når du er på auksjon, når du skal kjøpe en unghest, eller få tilbud om å ta en unghest i trening, hvor mye går erfaring på deg når du ser hesten, at denne kan jeg gjøre noe med, og denne den kan noen andre slite med? Jeg tror nok at hadde du tatt 200 hest og gitt de samme mulighetene med trening, altså, tror jeg ikke du hadde vært så stor nivåforskjell på det når du hadde trent i 2 år, at det hadde kunnet skilt 2-3 sekunder, kanskje, men så hadde jo noen kanskje stoppet seg ut og blitt ordentlig gode, men det er faktisk på det nivået at du gjør det samme jobben og grunnarbeidet med i stor gruppe, så ja, det viser jo det på klasseløpselgjennom at vi har jo fått med veldig mange da, som leverer på høyt nivå, og det med veldig ulike stamme.